have. The world we knew when we were dreaming, screaming wild, the time away. Rubén. Yester me, yester you, yesterday. Det første jeg ser når jeg kommer ut i leiren, det er det norske flagget. Det skal til topps i dag. Det var det morsomste en gutt i hvert fall jeg kunne få oppleve. Få lov til å være med i The Kids, få lov til å skrive den låten, få lov til å lage den videoen. Jeg dro til Alta for å demonstrere mot utbyggingen, fordi jeg anså at dette her var for så vidt Norges Vietnam. God kveld og godt nytt år. Et år som vi får håpe blir bedre enn det vi nettopp har lagt bak oss. Vi som har arbeidet med disse tilbakeblikkene har i hvert fall fått bekreftet at 1980 slett ikke var et så godt år. Svært mange av høydepunktene er negative. Til nå er det funnet 7 omkomne etter havariet på boligplattformen Alexander Kielland. En etter en ble medlemmen i lenkegjengen skåret løs og kjørt ned til Alta. Åttiårene fikk jo så mye juling mens de løp, men når vi ser tilbake i dag, så må vi se at dette var en fornyelse av verden og av Norge som vi alle sammen trengte. God kveld alle sammen, og hjertelig velkommen til vår nye programserie som vi har kalt for Lørdagsredaksjonen. Erik Bye var jo største stjerna av alle. Hallo, Britt! Velkommen hit. Det var fantastisk at du greide å komme så fort fra teatret. Ja, det gikk bra. Har du svett og varm ut i det hele? Ja, litt skjelven, kanskje. Har ikke jeg fått tid til å ta deg i løpestiften en gang til Edith Piaf? Erik Bye er en gammel mann. Han tilhører tradisjonen før, da man kunne på en måte gå og ta på damene og klappe på dem. Mine damer og herrer, her har de henne. Dykkar Eiga Piaf! Kom an alle, milor, glem slit og stre, milor, og alle sorger som de har av deg på fred. Jeg synes noen av de låtene til Piaf er fenomenale, og Langli gjør dem like bra. Det er bare en stor prestasjon. Dette var jo en stor periode med mye musicals. Den store musicalen på den tiden her er jo Her. Og da jeg så Her, så sa jeg, ok, jeg skjønner at jeg er nødt til å reise til Alta likevel. For jeg trodde jo at Alta-saken var tapt. Da jeg så Her, så sa jeg, det spiller ingen rolle. Alta-saken er Norges Vietnam. Det dreier seg om kampen mot at vann blir lagt i røren for at elva skal bli godt for Alta. Folkeaksjons hemmelige våpen, klaver i kraftig kampstål, holdt ikke stand mot politiets verktøy i Stilla i natt. Ja, dette er jo på en måte det dramatiske høydepunktet, hvor man satte seg ned for å hindre storsamfunnet i å rasere et av de flotteste områdene i Norge, nemlig Alta-Kautokeino-vassdraget. Men heller ikke klavene holdt stand mot vinkelslipere. En etter en ble medlemmen i lenkegjengen skåret løs og kjørt ned til Alta, hvor de fikk bøter på 3000 kroner. Jeg var ikke med i lenkegjengen fordi jeg spilte jo da i Alta-filmen. Jeg er nødt til å få tatt opp dette her nå, med deg.
Vi lagde film for å demonstrere, for å bringe kampen til folket med, gjennom en spillefilm der jeg spilte skurken. Jeg var NRK-journalisten. Gumpel av jern! Gå vekk herfra! Det er meg til høyre! Se opp på dette her! Og atter må kamprope lyder! Vi er ikke til salg, skal jeg fortelle deg. Det er Arbeiderpartiet og Høyre som står for flertallet her i Stortinget for utbygging i Alta ved røystinga i kveld. Og det er klart at det blir et solid flertall. Her blir lokalstyret overkjørt, samene ble overkjørt, og naturen ble overkjørt. Det var nok ingen mulighet for å vinne selve den kampen i og for seg. Men vi vant likevel. Fordi etter dette er det ikke blitt lagt mer vann i rør i Norge. Det er den beste norske Grand Prix-låten i alle tider. Du var flink til å øke, ja. Det er jo urbefolkningen i Norge. Viktig innslag. Den låten er jo en av de få Grand Prix-låtene som alle kan. Og alle kan si lå, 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 lå. Lå, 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 lå. Så den store teksten da med «Joi, kar større kraften krutt!» Det var jævlig bra, altså. Olivia Newton John Sanna Du. Ja, det var jo, hun er jo nydelig, og det ser helt ut som om det kunne vært i dag. Hvis vi ser på denne videoen her sånn, så er det jo dette som skjedde på 80-tallet, at du fikk bilder til alle låtene. Og det husker du at da MTV kom, så ble du sittende opp og se med store øyne, og det er bare et par år etter dette. Det var bestemt fra høyeste holdet i verdens største plateselskap, CBS, at Xanadu med Olivia Newton-John skulle selge mest i hele verden. Og det skjedde. De brukte alle pengene sine på det. Men det skjedde ikke i det lille landet Norge, som faktisk da var verdens mest platekjøpende land. Her var et band som solgte 10 ganger så mye plata, nemlig The Kids. Jeg ligner litt på Bjørg Eva Jensen på håret, da. Det er 18% vannstoff i håret. Det var halabud, det var blodkaka. Det var ikke akkurat lys noen av oss, da. Når vi fikk visst den videoen her på TV-en, så bare eksploderte alt, altså. Det ble, ja, helt vilt. Å få lov til å oppnå drømmen, det var stort. Jeg aldri ville ha vært der foruten. Det her gikk jo under betegnelsen i mine kretser for posørrock. Men låten er jo ikke dårlig som pop. Folk som De Aller Verste og Kjøtt, og den formen for punkrock, det synes jeg var interessant og noe som betyr noe for meg. Dans til musikken! Dans til musikken! Hva har du noen gang selv betalt så søtt? Lille mann, du eier det meste, du kjenner de fleste.
Juryen gjorde et godt valg. Ja, stemmer det her. La dere merke til at juryen sa en fisk et originalitet som lover godt for de unge debutantenes framtid i norsk popmiljø. Er det det dere satser på? Ja, gjerne. Vi håper å satse på det. Så går det altså. De fleste nordmenn som innrømmer at de har lest ukeblader, hevder at de har lest dem på legens venteværelse. Leser de ukeblader? Nei. Jeg leser jo hos frisøren, for eksempel. Noe leser jeg ukeblader. Ja. Hvilken? Ja, alle menn, vi menn, aktuelle rapport, Ekspress og slike blader. Hva er det du finner i dem som er så interessant? Ja, stort sett nakne damer og sexbrev og sånne ting. Det var veldig mye fokus på kropp. Mer og mer ble det også. At du skulle se bra ut. Et modellbyrå i Oslo sender årlig ut 2 stykk Miss Norway til 4 internasjonale skjønnhetskonkurranser utenlands. Kandidatene trenes i å gå, stå, opptre på et podium, passe på sin holdning og sin figur og gjøre det beste ut av sitt utseende. Samfunnet vrir seg her fra på en måte å legge vekt på indre kvaliteter hos kvinnen til å legge vekt på de gammeldagse ytre kvaliteter. Og det har jo da galoppert siden 1980, bare nesten i den retningen. Har skjønnhetskonkurranser noen verdi? Det har jeg vel svart på, men la meg legge til at det kan være av stor verdi for oppdragsgivere at vi gjennom disse konkurransene da får en øvelse i å opptre for et internasjonalt og større publikum. Mm. Og det var et tabu å ha noe fett på kroppen sin. Det husker jeg i hvert fall, og jeg gikk veldig inn for å gå ned i vekt i det året der, før OL, i hvert fall inn i det året da, så jeg gikk ned over 10 kilo. Den største olympiske nasjon gjennom alle tider, nemlig Norge. Hele den dagen der var helt utrolig for meg, for jeg sto opp klokka 5 på morgenen, og det første jeg ser når jeg kommer ut i leiren, det er det norske flagget. Det skal til topps i dag. Olympia-hilden er tent. Og så holder Bjørn Giva på, faller inn, kommer bort til frøkanten. Er det noen krefter igjen? Kan sette seg bakpå og spurter. Kom igjen, Bjørn Giva. Ja. Kom igjen. Yes! Det var en tatt igjen en gang til siden. Bjørn Giva er en sterk. Det var sliten der, altså. Fy faen. Ja, en fantastisk idrettsprestasjon. Det er jo den eneste som fikk suksess av de norske, virkelig full suksess. I vinter-OL. Det var jo et tårdryppende øyeblikk. Eva Bjørg Jensen av Norge. Bjørg Eva Jensen var viktig for å skape en helt ny kultur for å ta kvinneidrett seriøst. Det gikk vel kanskje ikke helt opp for meg med en gang. Det var en fantastisk følelse å vite at du hadde nådd ditt eget mål. Som du hadde slitet så hardt for i så mange år. Gratulerer med gullmedaljen, Bjørg Eva Jensen. Karen Marie, finere nå da. Tirsdag gikk 1000 meter for menn på skøytebanen, og foran denne distansen verserte det ingen spekulasjoner om seieren. Og så har Hayden avgjort løpet til sin fordel borte på vekslingssiden. Han var jævlig god. Det er noe av det råeste som har skjedd i skøyteveien, det er helt sikkert. Slår Borsheim med 20 meter. Vi har ham inne om et øyeblikk, og Heiden sier 1.15.18. Det var vel et spørsmål om hva han egentlig hadde i de svære lårene. Det trenger ikke være at på grunn av at faren var lege og gutten er lege, at han drev med doping. Nei, jeg tror ikke Erik Heiden ble dopa, for han var så målrettet og strukturert, og jeg så treningen hans de gangene vi var i Insel. Det var en høyere terskel enn noensinne har sett på noen andre. Han tok jo 5 gull, og det vil si rent bord. Og Erik Heiden var best. Fantastisk avslutning av Erik Heiden. Han har nødt til å gi absolutt alt. De 13. olympiske vinterleker er slutt. Ja, den sekvensen her er fenomenal. Den husker jeg veldig godt.
Og det som skjer her, det er at det varsler jo en helt ny måte å se på arbeidet på. Du behøver ikke å gå på kontoret eller på fabrikken. Du kan i stedet bli danser. Arbeid skjemmer ingen. Men du, Christian Vennerød, du er med i en organisasjon som heter Sammenslutningen av bevisst arbeidssky elementer. Ja, det kunne kanskje ses på samme jakka som jeg har hatt meg nå, men det er det altså ikke. Ellers kan du se at frisyren har forandret seg noe. Hvordan blir jeg medlem av denne organisasjonen din? Ja, du kan ikke bli medlem, for du er allerede medlem. Vi sa at alle kan være med fra starten av, slik at vi slipper dette med innmeldingsblanketter, så vi er veldig mot byråkrati. Så vi gjorde det helt enkelt. Alle er med. Ja, sånne hadde jeg. Så jeg kjøpte sånne og gikk i Frognerparken. Aldri prøvd. Vi drev jo veldig mye med rulleskøyter den tiden, da. For det var rulleskøyter, og så var det frisbee som var inn, da. Dette er en frisbee, eller en sendeplate, som mange sikkert har sett i bruk på badestrender, på campingplasser, i parker eller andre steder. Ja, Lech Walesa var jo arbeidsløs fabrikkarbeider. Og tok over og ledet Solidaritet, som fagbevegelsen som han da dannet, til seier og streiker gjennom Polen. Arbeiderne over hele landet har gjenvunnet troen på seg selv, som aldri før siden Polen fikk et kommunistisk regime etter krigen. Så han er jo en stor person i Europas historie, og det er en mann som på en måte starter kommunismens fall i Østeuropa. Det å være solidarisk, da fikk et nytt innhold med det begrepet, da, solidaritet, også her i Norge. Da. Solidaritet ble også slagordet for veldig mange av dem som lagde demonstrasjoner i Norge, blant annet natta til 1. mai. Destruktive i sitt vesen virket de ungdomsopptøyer som fant sted i Oslo natten til 1. mai 1980. Jeg var jo med, det må jeg jo si det. Jeg var jo med i gaten der, jeg kastet ikke stein, for det er jeg politisk imot å gjøre, men Jeg var der. Det begynte med at det var en del ungdommer som holdt til i Slottsparken, og som røykte hasj, og som var lei av å bli tatt inn for ikke å ha gjort noe gærent. Unge mennesker i tusenvis gikk amok med knusing av speilglassruter og robbing av butikker. Og så gjorde politiet en generaltabbe ved å si at vi skal ta alle som lager bråk. Og da kom folk fra hele Oslo-gryta. Folk kom langveis fra for å være med busser og alt mulig. Og dette ble en slags happening. Det ble en slags sånn fotball-hooligans. Og det var alle mulige slags motiver for å være med i disse opptøyene som skjedde. Justisminister Andreas Cappelen, hvilken løsning ser de på dette problemet? Det første problem som jo politiet står overfor, det er å velge den eiendom det her dreier seg om. Og de vil ikke nøle med å gi bevilgninger til dette? Jeg vil støtte politiet i dets arbeid for å gjenopprette og skape ro og orden i hovedstaden Storstue. Hvordan hadde du det i går da? Ålreit. Ble du ikke litt vel full? Ser meg ikke så full. Var det i hvert fall nok til at du sovna klokka 11? 11, da. Det var for 11:30. Samme, i hvert fall så full og gæren og ikke dansa sjælen eller noen ting. Bare hang rundt halsen på de andre jentene. For å slappe av. Ja, det var vel en scene som ikke var så langt fra det virkelige liv. Det er på en måte skolemesterne som får lov til å prate her til barna og ungdommen, at nå må ikke drikke for mye på lørdagskvelden. Ja, er det sånn det er, sånn som det var her? Er det mye fulle gutter på fest? Ja, jeg tror det. Det er en del som... Ja, hva synes du om det? Nei, jeg synes ikke det er noe spesielt dårlig. Det kan bli for mye her, synes jeg. Forandret seg ganske mye, da. Tenker jeg på Big Brother i dag. Kan dra det der. Vi tar inn Washington-korrespondenten Kari Grete Mechan.
Hva som var den egentlige årsaken til Ronald Reagans overraskende store seier i natt, kommer det sikkert til å bli spekulert over lang tid fremover. Det var rart at en skuespiller skulle bli president. Det var en konkurranse mellom Ronald Reagan og Jimmy Carter, vel? Og han gikk jo av med seieren, Ronald. En av de første som gratulerte Reagan med den overveldende seieren var den nyvalgte vicepresidenten George Bush, som overrakte ham en T-skjorte med det amerikanske presidentemblemet på. Ja, Ronald Reagan var jo en mann som i Norge ble opplest og vet at var nærmest idiot. Men han hadde jo vært en vellykket fagforeningsleder for skuespilleren i Hollywood i en årrekke, og hadde jo fått til en hel masse. Og at han skulle på en måte være så dum som man ville ha det til i Norge, det viste seg ikke være sant. Men det tok lang tid før vi forstod det. Ja, grøss og gru vil nok mange si. Og mer grøss og gru skal det bli i denne utgaven av Filmmagasinet. Men vi sitter jo her med oppgaven å informere om hva som skal foregå på kinoen utover høsten, og da får det heller stå til. Young man, there's no need to feel down, I said young man. Yourself off the ground, I said, young man, 'cause you're in a new town, there's no need to be unhappy, young man. Kvinnene i denne filmen fungerer best når de kan hjelpe mennene fremover. Og gruppen fremstår da virkelig i mannskostymer også. En rendyrking av det amerikanske macho-idealet. Paul Bang Hansen skjønner jo ikke at dette er en homofilm. Dette er jo en feiring av homoseksualitet, og det er jo fantastisk at Hollywood lager det. Det var The Village People, og det er jo ikke helt sikkert at alle liker dem heller. Don't tell me what I can or cannot do. Don't talk to me that way. Okay, look, I don't want to get into this. Look, you're going to have to do what you're going to have to do. Ja, det er jo Dustin Hoffman. Dette er fra Kramer mot Kramer. Det var en stor helt, en fantastisk film. Det var den mest sette filmen i 1980, hvis jeg husker riktig. What makes you so sure he wants you? What makes you so sure he doesn't want me? Det er en veldig følelsesladet film. Jeg må si at jeg synes filmen var veldig fin. Pappaen slåss for retten til å være sammen med sønnen sin. Og det ble på en måte en ny giv på mange områder. Og massevis av menn tok jobben alvorlig med å være sammen med barna sine. Profeten Brians liv og historie har altså som sagt inntil nå vært forbudt for kinovisning i Norge, og hovedstadens kritikere har skreket høyt over et forbud de mener er temmelig tøvete. How blessed are the sorrowful! How blessed are those whose hearts are pure! Speak up! Quiet, Mom. Well, I can't hear a thing! Let's go to stoning! Akkurat den sekvensen som vi så her, det er jo da et liten variant av bergprekenen, og det hektet noen seg opp i, og det gjorde at filmen ble totalforbudt i Norge. Altså ikke bare 18-årsgrense eller 20-årsgrense eller sånn, men totalforbudt. Are you the Judean people's front? Fuck off! What? Judean people's front. Well, the people's front of Judea. De får da sagt mye morsomt om både folk som er dumme når det gjelder religion, og venstresidens politikk. Og det er jo selvfølgelig helt ufattelig at den er forbudt, har vært forbudt i Norge. Men det forteller at det er ikke bare muhammedanere, for å si det sånn, som er skrullete når det gjelder blasfemi og alt for nærtagende. Det var vi i Norge så sent som i 1980. Idrettstinget sa i helgen nei til norsk deltakelse i Moskva-OL til sommeren. Det virket jo litt overdrevet kanskje, at det var liksom bare mot Sovjetunionen på grunn av angrepet på Afghanistan, at vi plutselig skulle slutte å ha idrettslig samkvem med Sovjetunionen. En olympiakomiteformann kan jo aldri være glad for at man ikke skal være med i olympiske leker. Men denne gangen må jeg jo si at avgjørelsen var riktig. Jeg synes jo det var utrolig synd da,
for de utøverne som har drevet og trent så lenge for et sånt mål. Og det var jo veldig synd å blande politikk og idrett. Kanskje idretten skulle stå utenom politikken, sånn tenkt nå her da. Først og fremst så var det jo for oss som var glad i fotball, så var det en tragedie at det norske landslaget, som var kvalifisert, ikke fikk lov til å spille. Nå får vi et redigert opptak fra åpningsseremonien av de 22. olympiske leker i Moskva. Kommentator er Knut Bjørnsen. Uten norske deltakere blir storpolitikkens mørke skygge hengende over Lenin-stadion i dag. Og minne oss om at når de 22. sommerleker blir så kraftig redusert, er det ikke boykotten som er årsaken, den er bare virkningen. Til nå er det funnet 7 omkomne og 88 overlevende etter havariet på boligplattformen Alexander Kielland bak broen her på bildet, som havarerte 7:15 i kveld. 120 av de i alt 215 som var ombord på plattformen da det ene benet knakk og plattformen veltet, er fortsatt savnet. Ja, det var litt av en tragedie oppe i lykkerusen over å skal bli oljenasjon. Hele Norge satt lamslått om kvelden den 27. mars og i dagene som fulgte, etter at de første flimrende bilder av overlevende ble sendt i fjernsynet. Vi går nå inn i hangaren her på Sola, hvor de vil gjennomgå. Jeg har jo treffet folk som lå flytet til sjøen. Vi dro rundt og spilt, og de hadde jo hatt sterke opplevelser og fortalt om det. Og det smittet da. Vi vet at det har vært kaldt både i vannet og i lufta. Og det er ikke noe enormt stort område det er snakk om. Slik at jeg tror nok at vi må regne med at håpet om å finne overlevende ute i dette området er små. Vi drar de fleste problemene med oss fra 1980 til 1981. Men en epoke er i hvert fall definitivt slutt. Popgruppen The Beatles kan aldri samles igjen hvis noen trodde det. I desember ble John Lennon, et av de tidligere Beatles-medlemmene, skutt og drept på gata i New York. For en verden vi lever i. En av historiens flotteste menn. Og det var jo forferdelig når han ble skutt, da. Han var jo en legende. Og det var ikke å tro. Du ville ikke tro at noe sånt kan skje. Kan jeg få ordet en liten stund? Ja, du skal gjerne. Vi skal ta tiden, vet du, ja. Så det går bra, det der. Maggie Thatcher, can you hear me? Your voice took a hell of a deal. Yesterday, yesterday, yesterday. Krise. Napoleon erobrer kjøkkenet til brødrene Prise. Det er duket for franske fristelser og gastronomi med historisk tilsnitt. Du kan Napoleon sin meget lille dreng med den her. Vintermat onsdag på NRK1. Er det noe lus her da? Vi skal nemlig snakke om lus i dag også. Litt sånn kjerringråd, for det er mange som etterlyser. Hvordan blir kvitt lus og utøy på rosene uten at du bruker gift? Det kommer det mer om. Grønn glede. I kveld på NRK1. I sommeråpent i kveld så får vi besøk av mannen som var først på stedet etter at oljeplattformene i Meksikogolfen eksploderte. Reporter Paul Thoresen, han forsøker desperat å